Ok, ser du forsyningsbilen? Den er på vei for å levere Islands lykkeiskulptur til semifinalen i morgen. Jeg har gitt sjåføren gal veibeskrivelse, så han kommer til å kjøre i ring i timevis. Du må komme deg inn i lastebilen, stjele skulpturen og plante bevis som tyder på at belgierne står bak. Bra tenkt! Island kommer ikke til å skyte på meg hvis de tror belgierne stjal lykkeisklumpen deres. Det var tanken. Det første du må gjøre er å stjele et av de offisielle belgiske lommetørklene med gullblonder. Murray går inn og får en av de digre belgierne til å le, selv om de er notoriske steinansikter. Så stjeler jeg lommetørkle. Jeg tror vi må satse på Guru for å komme oss inn i lastebilen. Han kan bruke hodene til vaktene til å slå inn baklemmen. Ok, jeg passer på at han er på plass. Ok, Murray. Jeg mener ikke å mase, men du må finne en belgisk pilot og få han til å le så høyt at Bentley kan gjøre greia si. Dette blir ikke lett, de gutta. Hei, sånn belgiske flymann! Liker du komedie? Tror det er på tide for her surfjes å smile litt, eller hør? Hva var favorittmaten til Genghis Khan? Hjernen til fienden, skjønner du? Jeg mener, den er kanskje mer rar og ekkel enn morsom, men den er ganske snål, hæ? Jeg ser ikke opp og ned på denne mynten! Skjønte du? Dette er jo ordentlig gøy! Altså, det er ikke noe opp og ned på en mynt, ikke sant? Kom igjen! Det er dødsbra! Hvorfor gikk hanekyllingen til Buskerud? Fordi den ville til Hønefoss! Skjønte du? Hønefoss, ikke sant? Hanekylling, skjønner du? Baronen er liksom sånn. Jeg digger å fly. Ikke gjør ditt, ikke gjør det. Hør på meg. Barten min er skikkelig macho. Ganske teit, hæ? Noen gang sett noen putte en neve i kjeften? Haha, neven er forever. Yes! Ok, Bentley. Nå gjelder det. Stjel lommetørkle mens belgieren ler. Ellers merker han at du fisker opp fra lommen. Bra jobba. Møt meg utenfor med varene. Nå avhenger alt av Guru. Bentley er på vei hit med lommetørkle. Men vi kommer aldri til å greie å stjele isskulpturen hvis ikke vi kommer oss inn i lastebilen. Enig. Baklemmen er nok et svagt punkt. Ja, jøss. Vaktene syns sikkert det er greit at du bruker hodene deres som rambok på baklemmen. Ja. Bentley har satt en markør på lastebilen. Den kan bli god å ha. Bilen kjører ganske fort. Forsvarssystemene. Du må følge med når du angriper neste gang.
dette kan bli hårete. Ok, Sly. Din tur. Du må løpe fort for å ta den igjen. Men det skulle være lett å hoppe inn gjennom taket. Legge skylda på Belgia. Det blir nok litt av en luftkamp i morgen.